Hei! I denne filmen skal jeg dele mine tanker rundt hva som god synkron nettbasert undervisning. Og det i utgangspunktet et paradoks, fordi at jeg mener i utgangspunktet at jeg ikke veldig stor tilhenger av formidlingsbasert undervisning, og i hvert fall ikke lange formidlingsøkter, typ forelesninger, heller da korte videoer. Og så det sånn at hvis jeg skal velge å undervise, så foretrekker jeg 10 av 10 ganger å undervise asynkront foran synkront. Men likevel så skal jeg nå prøve å dele noen av mine tanker rundt hva som god synkron nettbasert undervisning. 12. mars 2020 så stengte Norge ned i forhold til første nedstengning i forhold til koronakrisen. Og da ble det plutselig et voldsomt interesse for mitt fagfelt nettbasert undervisning. Allerede dagen etter så holdt jeg et innledende foredrag for UNIT og sammenslutningen av universiteter og høyskoler i Norge, holdt jeg et innledende foredrag om hva bør vi gjøre nå for å holde undervisningen i gang. Da satte jeg en foreløpig norgesrekord med over 500 deltakere i et Zoom-møte. Og det ble til gang slått senere. Men veldig mange valgte å ta utgangspunkt i å flytte tradisjonell campusundervisning over på nett, og brukte mye av den samme pedagogikken. I mitt foredrag så konsentrerte jeg meg om disse 4 spørsmålene. Og det første jeg stilte spørsmålet om, det var: trenger aktiviteten å være synkron, eller kan den være asynkron? Og den gangen så var min klare anbefaling at man skulle gå for asynkron. I løpet av pandemien forandret jeg mening og mente at vi trenger en grad av synkron nettundervisning, når i hvert fall når man går fra et læringsdesign der alternativet standard klasseromsundervisning til å gå på nett. Derimot, hvis du skreddersyr et kurs bare for nettundervisning og asynkron, så trenger du ikke dette. Men for studentene og elevene under pandemien så var det sånn at de helt klart trengte å ha kontakt med sin faglærer. Så mener jeg fremdeles at man bør kanskje prøve å kommunisere kortere på video enn å gjøre det live i nettmøter med å formidle kunnskap. I hvert fall av min erfaring at jeg snakker mye mer kort og konsist og presist når jeg lager videoer enn når jeg holder forelesninger. Da kan jeg bruke omtrent 3 ganger så lang tid på å si akkurat det samme. Så fant vi vel egentlig ut at lyd alene, podcast, fungerte ikke så bra, men de aller fleste valgte å bruke kombinasjon med video og bilde, sånn som jeg gjør i denne filmen. Og så på spørsmålet om hvor man skal publisere innhold, så det egentlig veldig styrt av hva kommunen din, fylkeskommunen, institusjonen velger å publisere på. For dette handler om GDPR og i forhold til hvor du har lov til å publisere innholdet ditt når du skal bruke det på undervisning på dine elever eller dine studenter. Så her kommer jeg nå til mine anbefalinger, og det første har jeg allerede sagt. Prøv å gjøre så lite som mulig av formidling direkte, og så mye som mulig av det som skjer bør være studentaktive læringsaktiviteter, der man aktiv i læringsprosessen i stedet for passiv. Så lærte jeg jo da at det veldig lurt med en oppstartssamling. Ikke for lang, typ 5-15 minutter i starten av den synkrone læringsøkta. Enten om det en dag, eller om det et tema som går over flere dager, det vet ikke jeg. Det i hvert fall, man blir veldig sliten av å sitte veldig lenge og høre på formidling, så man bør prøve å kutte ned på disse formidlingsøktene. Men det lurt med en oppstartssamling der du forteller konkret hva det vi skal gjøre i dag. Og det lurt å presentere oppgavene som skal gjøres, både muntlig i dette oppstartsmøtet, men også skriftlig slik at man har med seg dette her. Noe vi også lærte, det var at det lurt å avslutte den oppstartssamlingen med å la studentene stille spørsmål. Enten at man åpner opp for spørsmål i slutten av den synkrone økta, eller at læreren henger igjen litt i nettmøtet, etter man har sendt studenter og elever ut til å gjøre oppgaver, slik at de som ikke tør stille spørsmål i plenum, kan stille disse til læreren. Noe av problemet under pandemien var jo at elevene ble sittende for mye alene med spørsmålene, og ikke fikk utløp for de spørsmålene som de trengte i sin læringssituasjon.
Jeg en tilhenger av sosiokulturell læringsteori, og derfor jeg også tilhenger av at studentene skal jobbe i grupper. Og jeg mener at det mye lurere i forhold til nettbasert undervisning at man sender studentene ut på gruppearbeid, der de kan diskutere, reflektere i grupper over et tema, i stedet for å sitte passiv og høre på læreren snakke. Jeg tror det lurere å ha gruppearbeid, for da det mer forpliktende for de som i gruppa sammen med deg, enn at du skal sitte alene og jobbe med oppgavene. Og så vil du også alltid ha andre å kunne stille spørsmål, og ikke nødvendigvis måtte oppsøke lærer hele tiden for å få svar på spørsmål, og kan høre de andre i gruppa sin tolkning av hva de mener om en ting. Breakout Rooms jo en fantastisk løsning som man da har i mange av disse nettmøteverktøyene som Teams og Zoom og så videre. Men her det en utfordring. Mange av disse verktøyene jo ikke basert på faste grupper i Breakout Rooms. Veldig mange har tilfeldige grupper. Ja, i utgangspunktet så skal det gå veldig fint å lage permanente grupper i Breakout Rooms, men i praksis erfarer jeg at veldig få faktisk får til dette her. Så spørsmålet skal du ha faste grupper, eller skal du ha ad hoc-grupper? Og begge deler har sine fordeler. Jeg pleier å lande ned på å ha faste grupper. Og grunnen til det at det tar så lang tid å bli kjent med hverandre når vi skal jobbe sammen, at vi kjenner liksom på hva dine begrensninger, learning boundaries, kaller vi det ofte på engelsk. Hvordan fungerer du som satt sammen når du skal studere? Og vi liksom redde for å tråkke hverandre på foten, og derfor bruker vi alt for lang tid til å sette oss inn i hvordan den vi skal studere sammen med skrudd sammen sånn læringsmessig. Og da vi ofte litt sånn forsiktige, og da bruker vi mye fagetid, mener jeg, til å bli kjent og prøve oss fram, en tid som kunne vært brukt til å jobbe faglig hvis vi var godt kjent med hverandre fra før. Så det selvfølgelig sånn da, at av og til så det veldig lurt å få inn nye ideer og nye tanker som vi får hvis vi tilfeldig deler inn grupper. Men personlig så velger jeg ofte at jeg deler inn i grupper, og de beholder jeg i hvert fall et semester. Og så kan det hende at jeg av og til kjører ad hoc-grupper i enkelte undervisningsaktiviteter. Før i tiden når vi delte inn i grupper så var det ofte geografisk lokasjon som var basert på dette her. Bor du i Halden så kommer du på vassgruppe med andre som jobber i Halden, for da kan dere jobbe på andre tider av døgnet og befinne dere på fysisk samme sted. Nå til dags legger jeg mye mer vekt på når på døgnet kan du jobbe sammen i denne gruppa. Jeg har vært nettstudent selv og følt litt på dette her. Ja, det greit nok dette her kanskje kunne jobbe på kvelden, men når du blir bare satt sammen i en gruppe, så kunne jeg arbeide på dagtid, men ikke alle andre på gruppa mi. Og kvelden ikke nødvendigvis kvelden. En alenemor må for eksempel legge barnet sitt og få det til å sove før den kan begynne å studere. Ofte så ble dette førende på mange av de gruppearbeidene jeg var med på. Så når jeg deler inn i gruppearbeid så har jeg på en måte en sånn datingtjeneste der vi på en måte intervjuer hverandre litt og finner venner som kan studere på samme tid av døgnet som deg selv. Så da stiller jeg ofte spørsmål. Jeg ber studentene lage en ukeplan for når de har tenkt å studere, sette av tid på den, og så kobler jeg de sammen, enten i samskrivingsverktøy, i videomøter, Facebook, hva det skal være for noe, der de på en måte kan skaffe seg en læringsvenn eller en gruppe. Jeg synes at gruppene greit med 2, 3, 4. Jeg ville ikke hatt noe flere inn i disse gruppene. Og gruppene etablerer seg jo da etter skal jeg jobbe på onsdag fra 8 til 10 eller fra 6 til 8. Skal jeg jobbe i helgene? Skal jeg jobbe på søndag? Skal jeg jobbe på lørdag? Og så hvilke dager man skal studere på? Det bruker jeg oftest nå som utgangspunkt når jeg skal dele inn i nettgrupper i nettbasert undervisning. Når vi jobber i grupper på nett så det viktig å tenke på dette med rollefordeling. Du har vel sikkert også vært med på alt for mange ganger at du kommer ut i en gruppe, og så blir det bedt om å diskutere et bestemt tema. Men dere har en fruktbar og god diskusjon, men ofte så forsvinner dere ut fra det opplagte tema som var ønskelig at dere skulle diskutere. Det kan bearbeides med å gi klare rolleindelinger. Og disse rollene de kan enten være separate, eller så kan du slå sammen rollene til
at en gruppedeltager får flere arbeidsoppgaver. Og da har vi sånn som ordstyrer, møteleder. Den har da ansvaret for å drive spørsmålene gjennom og passe på at man gjennomfører det man faktisk skal gjøre. Tidtaker kan være der og si at hvis du har fått en tidslomme på 20 minutter å diskutere dette her, så må på en måte tidtakeren si når det 5 minutter igjen at nå må vi begynne å oppsummere folkens, for at nå skal vi snart gi fra oss et resultat videre. Og resultatet det kan ofte føres i pennen av en eller flere i samskriving, men det bør være en som sekretær og passer på at det faktisk finnes et produkt etter at tiden som tildelt omme. Så husker jeg fra gammel LTG-metode, når jeg gikk på pedagogisk, at det alltid lurte oss å ha en person som var en oppmuntrer, som rett og slett har som rolle å piffe opp de andre på gruppa og gi dem ros, og hele tiden prøve å holde i gang motivasjonen i gruppa for å gjøre den arbeidsoppgaven man satt til. Så det jo ofte sånn at man skal presentere noe i slutten av et gruppearbeid, og det bør være bestemt allerede fra starten av, hvem som skal være presentør. Enten kan du som lærer gi disse rollene på forhånd, eller så kan gruppa velge ut og plassere folk på disse rollene i starten av samarbeidsøkten. Det viktig at man ikke får de samme personene på de samme rollene hver gang. En spennende løsning som jeg synes, det for eksempel at man spiller inn en refleksjonsvideo. At etter 20 minutters refleksjon så skal gruppa lage en refleksjonsvideo. Og da det en person som må ha ansvaret for å gjøre opptak av denne lille videosnutten, eller kanskje et opptak av hele diskusjonsøkten. Og så til slutt så det jo lurt å ha inspektøren. Den som hele tiden passer på at det man skal gjøre faktisk gjort. Og ofte så kombinerer jeg det med tidtageren. At nå snart tiden omme, nå må vi komme i gang folkens og få laget det vi har blitt bedt om å lage, slik at vi kan levere sluttproduktet, hva det måtte være for noe, når vi ferdig. Breakout rooms det har forskjellige funksjonaliteter i forhold til hvilket verktøy du velger. For eksempel har både Teams og Zoom har breakout rooms, men jeg synes personlig at funksjonaliteten du finner i breakout roomsene i Teams bedre enn i Zoom. Men jeg skal undervise store grupper på nett, synkron, så vil jeg likevel velge Zoom, i hvert fall med grupper på over 30-50 studenter, rett og slett for at jeg kan se flere videobilder. Så hva du kan gjøre i breakout roomsen, hvilke type oppgaver du kan gi, det avhenger litt av verktøyet du bruker. Og her kommer noen ideer på type oppgaver du kan gi til studentene. Når du skal lage oppgaver, så det viktig å gi de til de skriftlige, som jeg allerede har sagt, og så skal de på en måte levere fra seg et sluttprodukt når denne breakout rooms-økten unnagjort. Og det kan for eksempel være at jeg har laget en delt PowerPoint, der hver gruppe får i oppgave å oppsummere på ett lysbilde hva man har kommet fram til i sitt gruppearbeid. Da det jo sånn at veldig mange kommer jo fram til det samme. Og veldig sjelden så har vi tid til at alle presenterer noe. Da pleier jeg å trekke ut noen grupper. De får ikke vite det på forhånd, men alle må på en måte være klar til å presentere, men så trekker jeg ut noen, og så får de presentere på bakgrunn av den PowerPointen som ligger der. En annen måte jeg kan gjøre at jeg gir forskjellige grupper forskjellige temaer på oppgavene sine, og da kan det på en måte være den gruppa sin oppgave og fortelle litt mer om dette temaet til sine medstudenter. Og da vil det stå forskjellige oppgavetitler på hvert lysbilde som vi samskriver inn i, og som jeg da viser opp på storskjerm og diskuterer med audiofeedback, med videobilder eventuelt, fra den studentgruppa som har utarbeidet dette lysbildet. Så det jo en standard som har blitt brukt både i tradisjonell og i onlineundervisning lenge, at det rett og slett en muntlig fremføring på et gitt antall minutter, der gruppa, enten bare muntlig eller med støtte av en PowerPoint, skal presentere hva de kom fram til i en kort tid. Også her kan det være vanskelig å få tid til at alle gruppene presenterer. En løsning kan være at du igjen sender de ut i større breakout rooms, der en gruppe får presentere for en eller to andre grupper sitt. Hvis du har mange studenter, så blir det liksom
tar for lang tid å høre på alle sine kommentarer. Men i og med at vi ønsker studentaktiv læring, så vil vi at de skal være aktive, vil at de skal presentere, vil at de skal ha tilbakemelding til hverandre, og da kan sammenslåing av grupper være et alternativ. Så har vi i Teams muligheten til å gjøre videoopptak. Så vidt jeg vet så har vi per dags dato ikke det i Zoom. Da kan det være etter man er ferdig å diskutere, så lager man ett minutt oppsummeringsvideo, og så skal den deles ut til resten av klassen som de kan se på og kommentere eventuelt, om det er i et diskusjonsforum, eller om det rett og slett bare er på veggen i Teams. Så er jo selvfølgelig samskriving ofte et verktøy jeg bruker, både som at gruppa kan brainstorme og bli enige om et felles resultat, men også at det kan være et stort Word-dokument der gruppene presenterer forskjellige steder i dokumentet hva de har kommet fram til, enten om samme eller forskjellige temaer. Samarbeidstavle er et spennende produkt. I Zoom så har vi ennå ikke et slikt verktøy, men i Teams så har vi noe som heter Whiteboard. Så det er veldig enkelt å sette i gang en aktivitet der studentene skal brainstorme på denne blanke tavla. Og på denne blanke tavla der kan vi enten skrive, tegne, sette inn bilder, sette inn linker, eller vi kan brainstorme med gule lapper, der vi først brainstormer med gule lapper, og så sorterer disse lappene etterpå. Man kan selvfølgelig bruke dette whiteboard-verktøyet fra Microsoft i Zoom også, og det skal også nevnes at Google har et tilsvarende veldig interessant og godt verktøy som heter Jamboard, som på mange måter gjør det samme som det whiteboard gjør i Teams video breakout rooms. Så til slutt, uansett hva du gjør for noe, så bør dette gruppearbeidet som du sender ut studentene på føre til at det skal skje et eller annet. Og det er da for eksempel at det skal lages et produkt. Og dette produktet kan jo da leveres inn og få tilbakemelding på ettertid. Eller man kan bruke peer review, at produktene leveres ut og at studentene gir tilbakemelding på hverandre. Så det vi har gått igjennom nå er de aktivitetene som skjer når de kommer tilbake inn i hovedkursrommet eller videomøtet etter at de har vært ute i breakout rooms. Så da er spørsmålet, hva gjør vi videre? Og veldig ofte så gir jeg da nye gruppeoppgaver. Jeg sender studentene ut på nok en gruppeaktivitet etter at de har presentert, etter at jeg har presentert en ny oppgave, både muntlig og skriftlig, så sender jeg de ut i breakout rooms hjem. Og da pleier jeg å være flink til å variere oppgavene. At jeg ikke gir da helt lik type produkt de skal lage eller de skal presentere i ettertid, så jeg prøver å ivareta med å bruke den verktøykassa jeg har i forhold til oppgaver jeg kan gi, og gir forskjellige typer oppgaver til den neste oppgaven jeg deler ut. På slutten av en dag så tar jeg ofte og oppsummerer hva vi har vært igjennom. Enten gjør jeg det selv, eller så lar jeg studentene gjøre det. Ofte gir jeg dem en oppgave der de blir bedt om individuelt eller i grupper, og reflektere, lage en video og fortelle hva jeg har lært i dag. Og denne videoen kan også deles med medstudenter. Men det er viktig å stikke fingeren i jorda og spørre seg selv hva jeg har lært i dag. Det er for å starte refleksjonsprosessen i forhold til læring. I den delen av undervisningen der studentene er ute i grupper, så pleier jeg ofte å stikke innom og spørre hvordan går det med dere. Og så besøker jeg alle gruppene. Og har de spørsmål, så stiller de det til meg muntlig. Jeg prøver å svare på praktiske spørsmål de har. Når det kommer til faglige ting, så pleier jeg ikke nødvendigvis alltid å gi fasitsvaret med en gang, men heller prøver det å hjelpe dem til å formulere spørsmål, slik at de kan undre seg, tenke, reflektere over denne prosessen, i stedet for at jeg nødvendigvis gir fasitsvar. Men læringsprosesser har en tendens til å kunne stoppe opp hvis man får en single point of failure i forhold til et spørsmål som hoper seg opp. Og derfor så bør det være en kanal som kan være typ chat i verktøy du bruker, det kan være en Facebook-gruppe, det kan være et diskusjonsforum der studentene kan få stille spørsmål fortløpende. Dette er også viktig etter man er ferdig med den synkrone nettaktiviteten, slik at man kan svare på spørsmål frem til neste samling for eksempel. Dette var mine tanker i forhold til hvordan man kan drive god synkron nettbasert undervisning.